Nå vi her, og nå det noe annet som skal skje. Det som vi var da, som Roberto sa her, er oppsatt med i han. Her et spørsmål allerede. Det et lite spørsmål. De tre DVD-ene fra i fjor, ja. De er utenom her. Ja, de er utenom. Og de er jo med tale, men ikke med film da. Men det er et all kommunikasjon, forskning viser at 80% av all kommunikasjon foregår gjennom kroppsspråket. Så jeg sier en ting, men gjør noe annet med kroppen, og det kommer ikke fram i de lydfilene. Så når jeg sier noe med språket mitt og gjør noe annet med kroppen, så skjønner man at jeg egentlig var ironisk. Neida, men det som er en utfordring med de CD-ene du har, det er at det er animasjoner bak, men det er noe med å se den som kommuniserer, og det er ikke noe med at jeg skal liksom absolutt promotere meg selv, det har ingenting med det å gjøre. Det er egentlig bare at vi stiller oss selv fram som et offer, og offrer oss selv for i offentlighetens lys. Men jeg vet, hvis jeg hadde fått en sånn CD av Åge eller noen andre, så hadde jeg satt mye mer pris på C-typen. Så det er, ja, det er egentlig det som er greia. Men i hvert fall, det vi skal ha, eller se på i dag, i hvert fall, det er egentlig, denne uka er egentlig to emner som egentlig står hver for seg, men på en annen måte likevel henger sammen. Og det er, det første vi da skal se på, er et emne som opp til nå har blitt kalt for Er Bibelen Guds ord? Jeg har jo da en tendens til å forandre titlen etter noen år, for eksempel det der emnet som vi har hatt da, Bibelens røde tråd, det har jeg nå valgt å kalle for en sightseeing-tur gjennom Bibelen. Det høres litt kulere ut, ikke sant? Og så er det mer visuelt, det er jo fokus på det visuelle, og du er på en reise. I stedet for Bibelens røde tråd, så det detter jo nesten av Lasse før du har hørt setningen, ikke? Så det høres så tungt ut da. Men sightseeing-tur, da er det liksom opplevelse, ikke sant? Så, og det emnet som jeg skal ha nå, det er liksom, ja, er Bibelen Guds ord? Og jeg har aldri helt vært sånn happy med den titlen. Så det som emnet på den første bolken her da, det er, har vi, gjør jeg om her og nå til Jesus sitt bibelsyn. Er du ikke enig at det høres mer interessant ut enn er Bibelen Guds ord? Mm. Er Bibelen Guds ord? Det hørtes tørt ut, liksom, er Bibelen, sånn forskningsmessig. Jeg orker ikke det, liksom. Nei, men Jesus sitt bibelsyn, vår Herre og Mester, har han noe å si om Guds ord? Ikke sant? Det høres da, etter min mening, mer interessant ut. Da ser du her at det er liksom intro, basecamp, camp 1, camp 2, toppen, test. All min undervisning er en sånn vandring, vet du. Forrige emne så reiste vi gjennom Bibelen, og nå i denne emnet her så skal vi gå opp en fjelltopp da. Kan bare gi deg foranledningen til hvorfor dette. Hvorfor liksom vi har laget det sånn som vi har laget det. Det her var for, det er jo 10-11 år siden, jeg var med en som er Tormod Søveskogen til Nepal. Tormod, han var da misjonsleder, eller misjonspastor, eller hva du kaller det, her i menigheten. Og han hadde jo da med seg folk stadig vekk på de misjonsturene sine. Så jeg var med da til Nepal. Og så skulle vi ha undervisning da i en menighet i Kathmandu. Og i den menigheten så var det da en svensk misjonær som hadde vært der siden 50-tallet. Og kjente på en måte kulturen veldig godt. Altså Nepal er jo et veldig sånn, veldig spesielt land, vet du. Folk bor oppe i fjellene, og det er veldig sånn overtro, offrer til steinguder, og det er liksom hinduisme, buddhisme blandet, og liksom folk er veldig sånn, ja, generelt sett veldig sånn åndefokusert da. Dette var jo da i en menighet hvor veldig mange av de kunne ikke lese eller skrive, det er analfabeter, ikke sant? Og da hadde Tormod i menigheten der en preken om menigheten, og sammenlignet menigheten med et fly. Hvor da, hva er det som gjør at flyet letter? Nei, det må ha fart, ikke sant? Menigheten har fart, den har et momentum, den er på vei. Og så er det noe med at vingene er flate under, og så er de bua over. Visste du det? Så når flyet går framover, så er det sånn at lufta, som går, noe av lufta kommer over vingen, og noe av lufta går under vingen, og lufta som går over vingen har lengre vei å gå, vet du, enn lufta under. Så da blir det sånn vakuum over vingene, og det gjør at flyet letter.
Det er ikke luft under vingene, det er vakuum over vingene som gjør at flyet letter. Nå fikk du aviation, vet du. Dette legger Tormod ut om i den menigheten, ikke sant? Og så roper han der Bengt Sundberg, som han heter, han svenske misjonær. De forstår ikke, gå videre! Det var hele prekenen hans, ikke sant? Var bygd rundt da et symbol som vi i Vesten selvfølgelig da kjenner og har på en måte referanserammer. Det her er noe jeg har oppdaget, at når du underviser, forklarer Guds ord, sånn som jeg da til en viss grad gjør da, det er det noe av det jeg driver med som ligner på de fem tjenestegavene, så er det jo å forklare Guds ord, ikke sant? Så, og da er det sånn at når du kommer til den tredje verden og skal forklare hvorfor Guds ord er som det er, så bruker man ofte referanserammer som er kjent fra ens egen kultur, ikke sant? Og det er et kjempeproblem. Fordi at i Afrika og i Nepal og sånn, har du ikke peiling. De problemstillingene vi har i Vesten med evolusjon og intellekt, altså de lever jo med åndeverdenen daglig. Det er liksom det å prøve å forklare dem at du skjønner at det finnes en ondskap i verden. Altså, det er jo helt meningsløst å forklare det til dem. Alle skjønner det. Bare i Vesten man ikke tror på det. Forklarer det med at han er syk i huset sitt, liksom. Så alle som gjør noe gærent, de er utilregnelige, ikke sant? Bare sånn innspill i forhold til, ja. Nei, det er en ondskap i denne verden, som en ånd som er virksom, ikke sant? Og det er man klar over der, så man er mye mer åndelig våken i den tredje verden. Og jeg sitter der, de forstår ikke, og jeg skal da dagen etter ha dette emnet, er Bibelen Guds ord, ikke sant? For dem her. Og jeg har koblet det til noe sånn vestlig kultur og våre referanserammer. For det er ofte sånn at en evangelist, vet du, som kommer ned, en evangelist forkynner, proklamerer sannheter. Mens en sånn som meg, forklarer hvorfor sannheten er som de er. Og når du kommer som en evangelist, så kan du liksom bare si, yeah, Jesus saves, Jesus heals, og du bare proklamerer sannheter. Og så, det er gjort på kvarter, vet du. Hele prekene er i kvarter, og så har de 5 timer ettermøte. Hvor folk kommer fram og krykker og rullestoler og, halleluja. Ja, så står de også og har det ettermøtet etterpå. Men det kan du ikke gjøre når du kommer og underviser. Da trenger du time på å forklare hvorfor det er sånn, ikke sant? Og jeg skjønner, jeg må jo koble dette til noe de skjønner. Hva er det de har her som de skjønner, liksom? Jo, det er jo fjellklatring. Det er jo fjell overalt, ikke sant? Så derfor, så nå får du bakgrunnen for hvorfor denne storyen, eller hva skal jeg si, denne reisen da, er koblet til en fjellklatring. Hvor du har intro da, som vi kommer til straks, så har du base camp, camp 1, camp 2, og så har du toppen. Når du kommer opp på toppen, så får du en full åpenbaring. Der får du den store utsikten, så det er en bra bilde her, du er enig i det. Men det er litt sånn at når du går en sånn fjellklatring da, så kan det enda bli litt sliten. Men så er det fin utsikt på toppen. Altså det er litt sånn da, vet du, at dette her blir skriftsted hele veien, ikke sant? Det er det ene bygget på det andre. Så vi tar steg for steg inn i forhold til dette spørsmålet om Bibelen er Guds ord. Da har du forstått oppgaven. Er Bibelen Guds ord? Jesus sitt bibelsyn jeg kommer til. Hvorfor bytter du titlen? Jo, det kommer vi til straks her. Men da har du den første visuelle greia her. Noen tall som flimrer i bakgrunnen, hvis jeg markerer de, ser du de tallene. Hva har de tallene å gjøre? Nei, det har med, hør her, jeg har da av og til spurt folk liksom, tror du Bibelen er Guds ord? Jeg har vært i bibelskoler, ikke sant, og det finnes jo bibelskoler hvor de ikke tror at Bibelen er Guds ord. Det kommer vi til her etter hvert. For Bibelen er jo skrevet av jødiske menn, ikke sant? Gjerne litt sånn mannsjovinistiske menn, og de skrev jo ut fra sine opplevelser. Det er jo mennesker som påstår at de møtte Gud, liksom, men det er jo deres egne ord. Gud har jo ikke skrevet det boka, det er jo Moses og Jesaja og hele gjengen, ikke sant? Det er jo de som har skrivet, det er jo ikke Guds ord, liksom. Altså, men dette er jo det vi skal se litt på her etter hvert, da. Men da har jeg spurt liksom, tror du Bibelen er Guds ord? Ja, det er selvfølgelig, ja, det tror jeg. Ja, hvorfor tror du det, sier jeg da? Nei, predikanten sa at det var det, så det må jo være sånn. Altså, husker du når du gikk på ungdomsskolen, eller videregående? Jeg har gått både ungdomsskolen og videregående da. Og da var det sånn, spesielt i mattetimen, at en ting var å ha riktig svar. Du har to streker, du har fasitsvaret.
Men i mattetimen, spesielt på videregående, så var det sånn at utregningen var viktigere enn svaret. Du kunne faktisk ha feil svar, men ha mye riktig i utregningen, og få bra karakter likevel. Forstår du hva jeg mener? Mens hvis du hadde liksom rett svar, men ingen utregning, så fikk du stryk. Og litt sånn er det i forhold til dette som vi skal se på også. Hvis jeg tror at Bibelen er Guds ord, og står på Bibelens grunn, så må jeg vite hvorfor gjør jeg det. Hva er basisen for min tro? Hva er det som gjør at jeg er overbevist om det? Det finnes jo masse religioner rundt i verden som hevder å ha noen hellige skrifter. Hva er det som gjør at Bibelen liksom er i en særstilling i så måte? Henger du på i forhold til problemstillingen? For det her er det jo da, som jeg har... som du da også skjønner, så er det sånn at for folk som da ikke tror på Gud i hele tatt, så er jo hele problemstillingen helt meningsløs. Er Bibelen Guds ord, liksom? Det finnes jo ingen Gud, så ergo finnes det jo heller ikke noe som heter Guds ord. Du har jo den grøfta, ikke sant? At Bibelen er ikke Guds ord. Så har du de som da mener at, ja, Det nye testamentet er Guds ord, for der er Jesus, men i det gamle testamentet der er det så mye rart, og Gud er slem og sånt, så det, ja, det skjønner ikke alt der. Men i det nye testamentet, det Jesus sier er Guds ord, for det er med rød tekst, det er liksom en annen greie, så der er Guds ord liksom. Men så har du, og det er jo en del kristne som har den tilnærmingen, og så har du en del jøder, ortodoxe jøder, som da tror på det gamle testamentet som Guds ord. Så de holder Toran, Pentateuken, loven, profeten, skriften er Guds ord, men i det nye testamentet, veien, de kristne, ja, det er jo en sekt vranglærere, så det er selvfølgelig ikke fra Gud. Altså, du, hva er poenget mitt? Nei, det er bare hiver ut her, det er at i møte med dette spørsmålet så har du hele spektret. Fra folk som ikke tror på Gud i det hele tatt, til de som selvfølgelig da tror at hele skriften er innåndet av Gud, og at hvert ord har, altså sånn, konservativ bibeltro folk. Og jeg er i den kategorien da, bare for å røpe meg i utgangspunktet. Her. Men jeg skal underbygge hvorfor jeg tror som jeg tror. Det er det som er hele vår agenda. Vi skal ta dette regnestykket, ikke sant? Vi skal finne ut hvorfor tror jeg sånn som jeg tror. Og da er det denne det er liksom regnestykket er den ene symbolikken. Den andre symbolikken er da liksom denne klatringen opp et fjell da. Så da er det sånn at vi skal se hvordan det fjellet ser ut. Det ser du her. Her ser du da at det er en øy. Hva er den øya her? Nei, det er Bibelen. Bibelen kan sammenlignes med en øy. Den har de fleste sett, vet du. I hvert fall i Vesten. Den er i bokhylla. Den ligger på hotellrommet. Den du fikk inn til konfirmasjon, men den står i bokhylla. Og folk ser Bibelen, og de har forskjellige syn og forskjellige meninger om den boka. Sånn som jeg akkurat sa. Henger du på så langt? Og så er det, når du da skal nærme deg dette spørsmålet, er Bibelen Guds ord, eller Jesus sitt bibelsyn, som vi da skråstrekk, Jesus sitt bibelsyn, så er det sånn at det er kun én inngang inn i svaret på det spørsmålet. Ser du den øya at det er veldig bratte kanter på alle, det er liksom kul og mulig å komme opp på toppen, det er kun ett sted du kan komme i land. Ser du at det er en sånn tarm, en sånn der fjellrygg som går ned til vannet? Det er en eneste inngang inn i en forståelse av om Bibelen er Guds ord eller ikke. Vet du hva den inngangen er? Hva den havnen er? Det er et skriftsted da. Det er et skriftsted som er den eneste inngangen inn der. Og da skal jeg ikke holde deg, da skal vi liksom kjøre båten vår inn. Da ser du her at vi kjører båten, ser du at det er greske krigsskip da, som ligger rundt her. Det er greske, det er hedningene, ikke sant? De ligger og vaker rundt Guds ord. De har ikke gått inn i landet, men de har syn og meninger om denne boka, ikke sant? Men vi da kommer og kjørt båten vår inn til denne havna. Hva er det som møter oss der? Jo, det er det som står her, 1. Korinther 15, vers 12-20. Da bare leser vi her i sammenheng. Hvis det blir forkynt om Kristus at han er oppreist fra de døde, hvordan kan da noen blant dere si at det ikke er noen oppstandelse fra de døde?
Hvis det ikke er noen oppstandelse fra de døde, da er heller ikke Kristus oppstått. Og hvis ikke Kristus er oppstått, da er vår forkynnelse uten innhold, og troen deres er også uten innhold. Ja, og da blir vi regnet som falske vitner om Gud, fordi vi har vitnet om Gud at han har oppreist Kristus, som han ikke har oppreist hvis det altså er slik at de døde ikke oppstår. For hvis de døde ikke oppstår, da er ikke Kristus oppstått, og hvis Kristus ikke er oppstått, er troen deres til ingen nytte, dere er fortsatt i deres synder. Da er også de som er sovnet inn i Kristus godt fortapt. Hvis det bare er i dette livet vi har satt vårt håp til Kristus, da er vi de yngligste av alle mennesker. Men nå er Kristus oppstått fra de døde, og han er blitt førstegrøden av dem som er sovnet inn. Og så hva er det som står her sånn? Det er det at oppstandelsen fra de døde, du møter den oppstandende Jesus, det er inngangsporten til alt sammen. Altså, hør hva jeg sier nå. Det er nesten meningsløst å overbevise menneskene om at Bibelen er Guds ord, uten å ta dem til Jesus først. De må møte den oppstandende Jesus først. Det her forklarer Bibelen oss på forskjellig måte. Ja, 1. Korinther 2, ikke sant? Et sjelisk menneske tar ikke imot de ting som hører Guds ånd til. Det er kun den åndelige som forstår det. Altså, du har forskjellige sånne kurs som liksom skal lede hedninger inn i en tro på Bibelen, og man bruker forskningsmessig greie. Ja, du skjønner, det er liksom bevis fra oldtiden, 36 000 skrifter, liksom bevis av Bibelens autentiske ja, opphav og alt det her. Altså, for meg så er det på en måte en vei som bygger på menneskelig visdom og forstand. Når jeg har møtt Jesus Kristus, den oppstandende, så har jeg en annen inngangsport inn i Guds ord, nemlig hva det som jeg har antydet. Hva sier Jesus om dette her? For her har du en problemstilling som jeg har snakket litt om tidligere, at det er veldig mange som kaller seg kristne uten å tro på Jesu Kristi oppstandelse. Masse kristne, jeg bor i et kristent land, ja, jeg er jo kristen, men tror jeg på Gud? Nei. Men jeg er jo kristen, liksom. Du har hørt meg ta en runde på det. I forhold til julemorgen på julaften, ikke sant? Hvor programmen sitter og sier at jeg er ikke kristen. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror ikke at Jesus er Guds sønn. Men jeg er jo kristen for det. For Jesus sa at vi skal være snille med hverandre. Og jeg også er jo snill. Og jeg stemmer jo rødt. Del godene. Så Jesus delte fisken og brødene. Så jeg også er jo en kristen sosialist, liksom. Altså, jeg har Jesus som et forbilde for menneskeheten. Del godene. Men er han Guds sønn? Nei, de gjerningene, liksom. Ja, men da er du ikke kristen på den måten Bibelen snakker om. For Bibelen sier at uten Jesu Kristi oppstandelse så er vår tro ingenting. Da blir vi fremstilt som løgnere. Da er det ikke noe frelse, da er vi fortsatt døde. Så hele vår tro er avhengig av Jesu Kristi oppstandelse. Og hør hva jeg sier nå. Det er det verste du egentlig kan tro på. Det er ingenting å tro på i Bibelen som er verre enn å tro på Jesu Kristi oppstandelse. Så saken er den at vi gir det verste først. Du kommer med bomba først. Jesus lever. Og når du har tatt imot ham og møtt ham, så på en måte er det ikke noe problem for meg å tro noe av andre som står der. Det her skal jeg vise deg litt sånn, jeg hiver opp noen tanker nå først, så skal vi liksom se det i detalj sånn her etter hvert da. Men da er det sånn at vi har møtt den oppstandende Jesus på forskjellige måter selvfølgelig. Jeg har min historie, du har din historie. Jeg har jo fortalt min historie her tidligere i begynnelsen av den her sightseeing-tur-løypa, vet du. Så fortalte jeg min historie, men den henger litt sammen her også, for den er veldig viktig i forhold til min overbevisning. Så er det sånn at min overbevisning i forhold til hva Bibelen hevder, den er bygd på at jeg har møtt Jesus, vet du. Den er bygd på at jeg har møtt Jesus, og at jeg da jeg takker min historie om igjen nå, for den har jeg allerede tatt. Men du husker den. Jesus åpenbart seg for meg. Jeg møtte den oppstandende Jesus. Og da er det sånn at mitt regnestykke, min fjellklatring, må begynne med Jesus. Altså når jeg tar båten min og kjører inn til den øya her sånn, hvem er det som tar meg imot på strandlinja der? Det er Jesus som tar meg imot der. Den oppstandende Jesus, og han er sherpaen som skal lede oss opp denne fjelltoppen.
Så, så det det som greia her, mitt, og hvis du drar det over i det regnestykkebildet, så det sånn at mitt regnestykke må begynne med Jesus. Du ser denne illustrasjonen her. Du ser at tallene flyr over. Når jeg skal finne ut om Bibelen Guds ord eller ikke, så må jeg begynne med Jesus. For det står her Romerne 1:4. Han som ble stadfestet å være Guds veldige sønn i kraft etter hellighetsånd, ved oppstandelsen fra de døde. Du ser, han ble godtgjort å være Guds sønn ved oppstandelsen. Jesus sier til han, jeg er veien, sannheten og livet. Altså hvis Jesus da er Guds sønn, så er han også et uttrykk for det han sier. Han ljuger ikke. Han sier, jeg er den objektive sannheten som alle andre må bøye seg for. Ingen kommer til Faderen uten meg. Jeg er den, hva skal jeg si, den som står fast. Alle, jeg har peiling på ting. Det det han sier. Eller skriften er meg det handler om, ikke sant? Altså han veldig sånn selvsentrert, med rette, fordi han det han nemlig Guds sønn. 1. Korinther 3:11 også. Ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som lagt. Det Jesus Kristus. For at det som blir problemstillingen her, det da at hvis jeg da som en kristen har et annet bibelsyn enn Jesus, så har jeg et problem. Du enig i det, eller? Hvis jeg kan stå for Gud, ja, takk skal du ha, Jesus, du har frelst meg, i deg er alle visdommens og kunnskapens skatter skjult til stede, og du var til fra før verdens grunnvoll ble lagt, og alt er blitt til ved deg og for deg, og vi er til ved og for deg, og du har peiling på ting, liksom. Men, Jesus, når det gjelder det der bibelsynet ditt, så vet jo vi at, ok, du levde for 2000 år siden, du var jo litt begrenset din samtid, det må vi jo være enige i, at vi har jo kommet lenger nå i kraft av den humanistiske utviklingen og sosialdemokrati og opplysningstiden, så skjønner vi jo det at du var litt begrenset, liksom, så vi tilgir deg, Jesus, at du var så radikal på bibelsynet ditt. Men halleluja, takk skal du ha for at du er min frelser, og halleluja, liksom, men jeg forkaster deg som min læremester, og så velger jeg Trygve teolog, som liberal teologen som har sett mer enn deg, liksom. Nå setter jeg litt på spiss, men det fakta med det som skjer veldig mye. Hvis Jesus min Herre og Mester, og han som vi har sett her, som jeg bare tatt inn muntlig her, han er Gud, ikke sant? Han som var i Guds skikkelse, så holdt ikke for et eller annet gode å være Gud, lik gavkopp, og det kom mennesker i lengse, og så videre. Altså, han fra evige tider. Jesus har peiling. Vi så jo på det i forhold til verdenssynet også. Jesus sitt verdenssyn, Matteus 13, ikke sant? Åkeren er denne verden. En fiende. Hvor kommer da ugress fra? En fiende har gjort dette. Du ser at det ikke bare er Gud, det er en fiende inne i bildet. Altså, vi gjør veldig lurt i å bøye oss for hva Jesus sier om saken. Det gjelder i alle ting. Hva sier det første en kristen burde stille seg, spørsmålet, i forhold til alle ting, det hva sier Jesus om saken? Og hør hva jeg sier nå. I hvert fall i forhold til et sånt spørsmål som i forhold til synet på Guds ord. Så du skjønner viktigheten av det her. Og viktigheten av det her er jo, for å si det sånn, på en bibelskole, så burde vi i hvert fall ta opp et sånt tema som det her. Så egentlig burde dette vært det første emnet, vet du. Men det passer egentlig ikke, for det blir for tungt og litt sånn heavy og fjellklatring og bla bla bla. Så vi må varme opp litt sånn med litt andre ting først. Så det passer egentlig bra nå, da. Men det hører med, ikke sant? Hører du med? Ja, det hører med. Jesus sitt bibelsyn. For hør hva jeg sier nå. I forhold til veldig mange ting i Bibelen, så er det sånn at det rom for tolkning. Du har hørt meg si det i forhold til endetiden, i forhold til skapelsen. Man har forskjellig syn på helbredelse, ikke sant? Man har forskjellig syn på Israels rolle. Alle de tingene der er egentlig greit å være litt uenig i. Det er ikke i den store sammenhengen, så er det, vi har det bra, vi ses i himmelen. Har du sønnen, har du livet, vi gidder ikke å krangle, vi ses, liksom. Men når det gjelder bibelsyn og synet på Guds ord, så er det avgjørende for alt vi driver med. Det er avgjørende for hva slags menighet du har. Det er avgjørende for den forkynnelsen, frelsesbudskapet ditt. Det er avgjørende for hele kristenlivet. Så i forhold til dette spørsmålet, er Bibelen Guds ord, eller Jesus sitt bibelsyn, så er det egentlig ikke så veldig fint med veldig mange forskjellige tolkninger.
Hvor mange gjemmer seg bak det? Ja, det så vanskelig, det så forvirrende, og folk har, det forskjellig syn, og jeg vet, jeg skjønner ingenting, liksom. Ja, men hør her nå, nå etter at vi ferdig med den runden her, så kommer dette til å bli så sjokkerende klart for deg, at du, du kommer ikke til å være i tvil overhovedet hvor at Bibelen er Guds ord, hvis Jesus er din frelser. Så egentlig er dette veldig, hadde bare folk vært med på den reisen og sett hva Jesus sier, så hadde de blitt helt sjokkert over hvor bibeltro han er. Ble du interessert i å høre hva Jesus sier nå? Nei, vi har ikke begynt den da, vi er bare på, bare på innledningen her da. Men da er det noe her, vet du. Først, bare lese dette også. Først Korinther 2, vers 4, men jeg tok akkurat det i forhold til at det er dette du må begynne med. Du må begynne med Jesu Kristi oppstandelse. Og det her kommer litt fram her i 1. Korinther 2, vers 4-5 da. Min tale og min forkynnelse var ikke med overtalende ord fra menneskelig visdom, men med ånds- og kraftsbevis, for at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Og så min tro på Bibelen er altså ikke fundamentert i forskningen. Først og fremst. Selv om forskningen kan komme inn og bekrefte det Jesus sier, og Guds ords autoritet. Men det er ikke først og fremst det jeg bygger. Om de finner den her arken på Araradfjellet, så blir ikke min tro på, oi, liksom første Mosebok er sann allikevel, Noah levde liksom. Ja, Jesus sier at sånn det var i Noahs dager, sånn skal det være når jeg kommer, så Jesus går god for at Noah levde. Så min tro på Bibelen og det som skjedde med Noah er fundamentert i hva Jesus sier, ikke i forhold til hva forskningen sier. For her har jeg møtt, den problemstillingen som jeg prøver å male her i forhold til at noen ønsker å ta hedningene inn i Guds ord uten at de møter Jesus først, den er, som jeg prøver å si, litt meningsløs. Jeg vet at det er mange kristne som holder på sånn. Gjennom hele 90-tallet så var det på Egertorget i Oslo noe som ble kalt for hedningesamfunnet, eller det er fortsatt da. Men de hadde en stand på Egertorget. Vet du hvor Egertorget er? Midt på Karl Johan, rett overfor Stortinget. Og de sto der, hadde Bibelen reivende stykker, spyttet på den, tråkket på den, og prøvde å provosere de kristne til å få i gang en krangel. Og jeg sto ofte der ute og hørte på, men jeg visste på en måte at det er helt meningsløst å drive og diskutere Bibelen med en hedning, hvis den ikke har møtt Jesus. Og så var noen kristne da som liksom kom frem liksom, og, ja, men Bibelen, det er jo mye fint som står der, og det er poetisk, og det er livsvisdom. Altså, de kommer med en sånn tilnæring til Guds ord, liksom. Det er en del av vår kristne kultur her. Det er helt meningsløst i forhold til det vi egentlig driver med. Det hjelper ikke at de tar mot den som en del av vår kristne kultur her, hvis ikke de møter Jesus og blir frelst. Mange kristne driver og argumenterer på en måte som en slags kulturpolitisk kamp, liksom. Det holder ikke jeg på med delta. Jeg hopper over det, så går jeg rett på død og liv. Jesus eller ikke. Går rett på det verste Jesus lever, tar imot ham, blir du frelst. Hopper over hele surret, for du er nødt til å møte Jesus først, hvis denne boka skal gi mening. Men da var det noen kristne, ikke sant, som alltid, ja, vis meg noe fint som står da, så leste et eller annet med at det liksom, ja, finne et eller annet da. Det lyder krigsalarm i landet. Nei, ikke det da. Alle mennesker er dumme og uforstandige. Vær klut. Nei, ikke det. Dette er tallet på dem som Nebukadnesar bortførte. Ja, altså, finner et eller annet fra salmene, liksom. Glede og fred, liksom. Og da er det selvfølgelig sånn at han er i helt fra hedningssamfunnet, har jæverne også lest Bibelen, vet du. Du vet det, djevelen siterer skriften. Gjorde det for Jesus. Så han kommer med liksom at noen barn ble drept av Gud, noen bjørne kom og rev dem i filbiter. Ja, her hører vi hva de kristnes Gud driver med, liksom. Er dette oppbyggelig? Forklar det for meg. Altså, du blir satt for, du begir deg inn på en slags intellektuell tilnærming i forhold til Guds ord, liksom. Helt meningsløst. Så jeg hopper over det. Går rett på Jesus lever. Er jo mer forståelig problemstillingen her. Det er akkurat som om det er denne øya som jeg viste deg, det er akkurat som de går i land, prøver å klatre opp inn i Bibelen utenfor Jesus. Du prøver å klatre deg opp i denne bratte fjellsiden. Du kommer til å sette deg fast i en fjellhylle. Jeg snakker symbolspråk, men dere er jo over 12 år, og forskningen har vist at de som er over 12 år, de forstår symbolspråk. De som er under 12 år har vanskelighet med å forstå symboler. Men dere er med. Jeg ser i hvert fall noen av dere. Jeg er med. Ikke alle. Nei, jo da. Nei, da er det sånn, 1. Korinther 2, vers 10-14. Men Gud har åpenbart det for oss. Hvordan da? Gjennom forskningen? Nei, ved sin ånd. Ved sin ånd. Dette er forstås åndelig.
For ånden ransaker alle ting, ja, også Guds dybder, for hvilket menneske kjenner det som hører et menneske til, uten menneskets ånd som er i ham. Slik er det heller ingen som kjenner det som hører Gud til, uten Guds ånd. Men vi har ikke fått verdens ånd, men den ånd som er fra Gud, for at vi skal kjenne det som av målet er blitt gitt oss av Gud. Dette taler vi også om, ikke med ord som menneskelig visdom lærer, men med ord som den hellige ånd lærer, i det vi tolker åndelige ting med åndelige ord, men det naturlige mennesket tar ikke imot de ting som hører Guds ånd til. De er som dårskap for ham. Han kan heller ikke kjenne dem, for de bedømmes åndelig. Altså det som det står om her, det er nettopp det underbygget det jeg prøver å si. Du er nødt til å møte Jesus, bli født på ny, få Guds ånd, få forfatteren på innsiden, få visdom fra Gud, for å i det hele tatt komme inn i den problemstillingen vi driver og prater om nå. Eller ja, ja. Og da er det noe her som jeg synes er veldig interessant. Det er det da at disiplene, vet du, de hadde jo vært med Jesus i 3,5 år. De fleste. De ble kalt, ikke sant? Og så gikk de rundt i 3,5 år før Jesus ble korsfesta. Og de så tegn under helbredelser. Døde ble oppvekt, ikke sant? De så, hørte Jesus sin tale. Han forkynte Guds ord, ikke sant? Det skal vi se her, at han alltid, når han fikk et spørsmål eller om et eller annet, så svarte han alltid. Har dere ikke lest? Det står skrevet. Han drev og pekte på Bibelen når han skulle gi et svar som var full av sannhet. Det er interessant å komme litt til her nå, etter hvert. Men det du vil se, det er at disiplene i forhold til Guds ord, i forhold til det Jesus hadde forkynt, forsto ingenting. Skriftene var lokka for dem, vet du. Og da er det noe her som jeg skal ta deg igjennom. Det er jo etter Jesus Kristi oppstandelse. Jesus har dødd for våre synder. Han har båret sitt blod innenfor Faderen. Og så åpenbarer seg for disiplene. Så det her er i Johannes 19 da, vers 19-22. Om kvelden samme dag, den første dagen i uken, var døren lukket der de disiplene var samlet. Det var fordi de fryktet for hjørnet. De satt der og var livredde, ikke sant? Deres mester har blitt drept, og nå er det fare at de også blir tatt, ikke sant? De var redde for livene sine. Da kom Jesus og sto midt iblant dem og sa til dem, fred være med dere. Da han hadde sagt dette, viste han dem sine hender og sin side. Disiplene ble glade. Da de så Herren, igjen sa Jesus til dem, fred være med dere, som Faderen har utsendt meg, sender også jeg dere. Da han hadde sagt dette, åndet han på dem og sa til dem, ta imot den hellige ånd. Altså, det her er før pinsedag, ikke sant? Han åndet på dem, ta imot den hellige ånd. Jeg personlig tror at de ble født på ny her. De ble født på ny, de kom inn i enhet med Jesus. For Jesus er da det nye tempelet, og de blir en ånd med ham, tror jeg det er sånn. Det som skjer på pinsedag, dåpen i den hellige ånd, er etter min personlige overbevisning en annen opplevelse. Det skal jeg argumentere for senere, takk i det nå. Men du ser her, han åndet på dem. Jeg hørte at det ringte da, men greit at jeg tar ferdig den her, og så tar vi bare en par minutter ekstra. Det gjør det allikevel, så. Neida. Hva er det som skjer når Jesus ånder på dem? Jo, det er noe som skjer i forhold til skriftene, skjønner du? Det er interessant å si, ja, altså, Jesus åpenbar seg for dem, og åpen. Det er ånde på dem, de får den ånd som er fra Gud, for at de skal kjenne det som han måtte bli gitt dem. Det står da forklart i Lukas 24 også her, i vers 32-45. De sa da til hverandre, brant ikke hjertet vårt i oss da han talte med oss på veien, og da han åpnet skriftene for oss. Altså, Jesus altså hadde gått med disiplene i 3,5 år, og skriftene var lukka for dem. Men han åpna skriftene for dem først etter sin oppstandelse. Det synes jeg er interessant. Alt det Jesus formidler i evangeliet var helt gresk, hebraisk for dem. Arameisk. Nei, altså det var, de forstod det ikke sant, men etter oppstandelsen han åpna skriftene. Mens de fortalte om dette, sto Jesus selv midt blant dem og sa til dem, fred være med dere. Du ser her i det momentet hvor han åpenbarer seg, og så, ja, sånn som det står i Johannes 19 der, der det skjer. Dette er de to ord som jeg talte til dere da jeg fremdeles var sammen med dere, at alt det som skal oppfylles, som er skrevet om meg i Moselovene og profetene og salmene, og han åpnet deres forstand så de kunne forstå skriftene. Hør her hva jeg sier nå. Etter at de fikk åpna sine øyne i forhold til skriftene, så var de ikke redde med. De hadde jo møtt den oppstanden i Jesus, og det første Jesus gjør er å koble det til skriftene.
Og så troen på Jesus innebærer en tro på skriftene, det er det konklusjonen blir, det er fasitsvaret her etter hvert, men vi har bare så vidt startet på regnestykket, jeg bare banker inn den, du må møte Jesus først. Alt annet er meningsløst. Helt meningsløst at du, at man sitter der med rødvin og leser Bibelen som om det er en diktsamling, liksom. Finner etter fra salmene, ja, og sånn kan vi føle det, altså det, ja, noen og enhver, liksom, og det er en bok med undring, ikke sant, vi vet jo ikke, og det er liksom bare svad alt sammen. Nei, dette er meningen at du skal forstå. Vi har fått den ånd som er fra Gud for at vi skal kjenne det som har nådet har blitt gitt oss. Et sjelisk menneske, et ugjenfødt menneske, tar ikke imot det som hører Guds ånd til. Så det vi tar pausa nå, men det jeg skal vise deg da, det er at det, hva er det de forkynner i apostlenes gjerninger? Hva er budskapet som de forkynner? Hva er fokus i forkynnelsen? Oppstandelsen fra de døde. De går rett på å forkynne det verste, i anførselstegn. De tar ikke veien gjennom et alfakurs. Selv om alfakurs er bra, lavterskel, men jeg er litt mot det lavterskelet. Skal vi lure folk inn i... Jeg mener at evangeliet er for alt folket. Dette er en stor glede for alt folket. Gå rett på å forkynne dem Jesus. Philip kom ned til Samaria og forkynte Kristus for dem. Det ble stor glede i byen. Og så kan vi heller drive med liksom, forbund og alfakurs etterpå, liksom. Men de, det er bedre det etter at de har blitt frelst. Men nå, jeg vet jeg provoserer litt, men det er jo derfor jeg er her for å provosere. Liksom. Men du skjønner du litt hva jeg, ut fra hva skriften sier her, så er jeg og Jesus enige. Ja, men da tar vi pause, gikk en par tre minutter over, så da bare drøyer du litt ekstra. Så skal vi se på forkynnelsen i apostlenes gjerninger her.